Da er det på tide å ønske dere hjertelig velkommen til Winterpride Live sitt åpningsshow her på Winterpride Lillehammer 2021. Mitt navn det er Kjell Gunnar Nilsen. Jeg skal være med deg og følge deg gjennom neste tida her på din kanal og vår YouTube-kanal. Winterpride Lillehammer 2021. Vi har et spennende program i dag. Vi skal blant annet ha noen gjester i studio. Vi får besøk fra Kirkens SOS ganske straks. Vi skal prate med Rune Tønnesen. Vi skal få med oss noen konserter som Rune Tønnesen gjorde på Blå på fredag. Og så blir det også intervju fra Amnesty kom innom. Det blir litt videohilsener, og det blir litt musikk fra Magical Era. Så jeg håper at du følger med oss her på Winterpride Lives åpningsshow på Winterpride Lillehammer 2021. Og motto vårt, det er jo selvfølgelig Love Melsize. Jeg ønsker dere en riktig god fornøyelse. Happy Winterpride! Da er vi altså i gang med Winterpride Lives åpningsshow her på vår YouTube-kanal, Winterpride Live 2021. Dette kan du også se på både Facebook og Instagram etter hvert. Det som er litt spesielt med Winterpride i år, det er jo det at vi må jo ha mer digital Winterpride enn det vi for eksempel hadde i fjor, da vi hadde hele 2000 mennesker som var i Pride Park, Søndre Park, og så var det 1500 som gikk i paraden. Vi hadde besøk av Margaret Berger, og Lillehammer ishockeyklubb var blant annet med og gikk i paraden. Og så må vi heller ikke glemme da vår alles Trine Skei Grande, tidligere kulturminister og kunnskapsminister, som jeg var så heldig å få lov til å gå med sammen med ordfører og kultursjef i Lillehammer kommune. Det var gøy, det skal vi ta her dere. Men vi skal da likevel få det gøy nå denne uka. Det skjer veldig mye. Det har vært kino på Lillehammer kino i samarbeid med Lillehammer Filmklubb. Det har blitt vist en film som heter Hjertastein. Det er en islandsk film fra 2016. Virkelig bra film, anbefales. Og så holder vi nå på med et åpningsparty. Akkurat nå i disse tider så er det et åpningsparty som skjer på utestedet Felix. Men det skal skje ting i morgen. Vi skal blant annet ha digital regnbuemesse fra Lillehammer kirke. Og så blir det et spesielt setting i Lillehammer sentrum, hvor blant annet vår offisielle Winterpride-artist Rune Nathaniel Kjerngård skal synge live og låten Light It Up. Og så blir det jo Pride-torsdag da, på Felix. På fredag, da har vi både Stan på Strandtorget, vi har minikonsert med Rune Nathaniel Stjernegård, vi har Winterpride på kino, singalong, Mamma Mia 2, og vi har Winterpride Night på Felix i samarbeid med Amnesty studentgruppe, hvor det da, som sagt, blir quiz på Kahoot. Hva dette er mer, dreier seg mer om, det får du høre om litt senere i sendingen. Og så på lørdag da, så er det jo den digitale paraden og digital paradeshow. Og så skal man ha et rainbow party på Felix, hvor vår artist Rune Nathaniel Kjerngård skal synge. Samme som han altså skal gjøre, både i morgen og på fredag. Så det er mye som skjer. Anbefaler alle som ikke har fått lagt paradevideo om å sende den inn til oss på digitalparade@winterpride.no, så skal vi få det med oss i sendingen på lørdag. Vi skal straks få en gjest i studio. Det er en dame som kommer fra Kirkens SOS her i Lillehammer, Hilde Stokke-Lote.
Her I Winter Pride Live så skal vi nå snakke om et tema som kanskje vi ikke snakker så mye om. Det har vært veldig mye I media, spesielt for en del år siden. Det jo nemlig det at selvmordsstatistikken den har vært veldig høy, spesielt her I Lillehammer. Og det jo noe vi har merket, og det har sikkert folk på det merket både personlig og på avstand, at det ikke alle som har det like godt selv om en feirer Pride. Og for å få litt mer svar på dette, så har jeg rett og slett I dag invitert deg, Hilde Stokke Lothe, leder I Kirkens SOS her på Lillehammer. Og dere har jo masse temaer som dere får inn hvert eneste år. Og da spesielt kanskje ett av temaene jo da selvmord. Først, velkommen til deg. Tusen takk. Takk for at jeg får være her. Bare hyggelig. Og hvordan dette med selve selvmordsstatistikkene? Altså, det noe dere har merket hos dere I spesielt kanskje de årene som det var veldig mye av det? Mm-hmm. Det klart at det merker vi. Vi snakker med mange folk hele året, og vi snakker med folk som I kriser. Og vi ser jo at antall henvendelser som handler om selvmordsproblematikk, den øker. Særlig har vi sett det I periodevis I året som har gått nå, at det har økt til og med opp mot nesten 25% I perioder. Så det her en problematikk vi ofte kommer I kontakt med. Det jo noe som vi har lest, som sagt, veldig mye aviser. Folk har fått kjent det på kroppen selv. Og det jo kanskje et tema som kanskje har vært litt mer tabulagt, at folk ikke vil snakke så mye om det. Hvorfor tror du egentlig ikke at myndigheter og de som virkelig kan jobbe for det, har egentlig grepet fatt I det så mye. De har jo begynt nå, men, men de har jo ikke kommet så langt, de har ikke kommet så godt I gang. Nei, jeg tror jeg synes det veldig bra at det blir tatt tak I, og at det her et område som blir satt stort fokus på, for jeg tror, og vi I vår organisasjon, vi har veldig stor tro på at det å dele følelser, og hvis du har det vanskelig, eller hvis du går og lurer på ting inni deg, og du usikker på ting, så hjelp det å prate om det. Og det handler jo om problematikk knyttet til selvmordsproblematikk, eller seksuell legning og andre ting, at det du går og bærer på inni deg, det blir ofte lettere å bære på hvis du kan dele med noen andre. Mm. Og det jo derfor vi har blant annet vår slogan Love Melts Ice, ja, kjærlighet smelter is. Det jo viktig at kjærligheten den smelter is, kjærligheten den er sterkere enn for eksempel hat. Mm. Og etter å ha vært leder nå I Kirkens SOS I 2,5 år som du har vært, har du merket, har du på en måte blitt litt mer oppså på det som skjer? Det spesielt kanskje, det ungdom, det voksne som tar kontakt med dere? Vi har alle slags aldersgrupper, menn, damer, barn I 7-8 års alder opp til helt andre enden av skalaen, og problematikken varierer jo også selvfølgelig innenfor aldersgrupper. Men det jeg har erfart mest av, og som sitter mest igjen, hvis du spør om det, så det møte med mennesker som deler utrolig modige historier, og kanskje også for første gang. Og det tenker jeg at det motet til å utforske hvem du det en kjempestyrke. Mm. Og så hørte jeg her om dagen en som sa, han satt faktisk på sin egen lille øye ut I havet, og han har gjort det modigste alle, og liksom bryter med familien. Og det han sa, at, jo, men vet du hva? Det her min tid på den jorda. Det bitte lille øyeblikket her min tid på jorda. Og det skal jeg bruke til å være den jeg. Og det synes jeg var så fint. Og så modig. Det jo virkelig modig. Det fantastisk. Tenk om alle mennesker kunne vært sånn som han. Mm. Og oppfordring, som sagt, til alle andre som ser på nå, at følg drømmene deres, gjør det dere vil selv, for det ingen som bestemmer over deres liv, dere bestemmer over livet deres selv. Mm. Og det krever ganske mye å være ærlig med seg selv og finne ut hvem du faktisk Men det kanskje en av livets største styrker, da, hvis du finner tak I akkurat det.
Det är nettopp det, och det med märke på Winterpride, det är ju det att det har varit flera som har kommit ut av skapet faktiskt efter de var på Winterpride för första gången i 2019. Och i år så sätter vi ju väldigt fokus på det att nå i år på grund av den speciella tiden vi lever i med både covid-19 och antibac och munbind och så vidare. Så är det viktigt att man har fokus på att man är hela Norges Winterpride, att man når ut till alla som ser på oss, oavsett hur hen de bor, om det är i Lillehammer, om det är i Hamar, om det är i Tromsø, om det är på Svalbard, om det är i Sverige, Stockholm, Sydney, Australien, New York. Alltså det är så otroligt viktigt det att samlas. Selv om vi ikke kan samles så mye fysisk, så er det mye bedre heller at folk kan samles foran en skjerm, digitalt. Ja, og er det noe vi har lært i 2020, så er det jo nettopp det, at det å samles bak en skjerm, det kan også være bra. Det kan det. Ja. Og vi får jo bare håpe det at 2021 kommer til å bli bedre år, og i hvert fall spesielt 2022. Og ta med oss det at vi alle sammen kan være med å lage og fortsette å lage trygge rammer for at alle de her som modige nok til å kjenne på hvem jeg, skal få lov til å leve ut hvem de også. Er det noen spesiell episode som du husker fra den tiden du har vært med i Kirkens SOS? Altså, jeg vet dere har tøysplikt og sånn, men er det noen spesiell episode som du har lyst til å trekke frem som, som fikk deg til å, som ga deg litt glede, rett og slett? Ja. Altså, det lett å trekke fra mange av de sterke historiene som jeg har møtt, men det som betyr mest å sitte igjen mest hos meg, det er engasjementet til de frivillige, som hele døgnet, hele året, kommer og tar vakter og møter alle de her modige og sterke historiene helt frivillig, og møter det som et medmenneske. De velger å bruke tida si og lytte til den andre og gjør den forskjellen og er med å redde liv. Så den frivilligheten der, det er det som sitter mest igjen. Det høres bra ut. Vi skal litt inn på deres arbeid i forhold til Winterpride. Har dere merket noe spesielt ekstra pågang etter at det ble arrangert Winterpride for første gang i 2019? Jeg tenker at vi merker engasjement blant våre frivillige. Vi har et mangfold av innringere og innskrivere, og vi har et mangfold blant våre frivillige. Og alt som handler om å være medmennesker og skape trygge rammer i samfunnet, også her lokalt, det merker vi. Hvem skal folk kontakte hvis de har noe de lurer på? Hvis de har behov for å prate med noen, så skal de ringe 2240 0040. Det er åpent hele døgnet, hele året. Eller så kan man gå inn på kirkensos.no. Der kan du gå inn på de skriveplattformene våre som er chat og melding. Eller følg oss på Facebook lokalt da. Det høres bra. Det vil jeg anbefale. Hilde Stokke-Lote, det var en ære å ha deg i studio. Tusen takk for at du kom, og happy Winterpride og love melts ice. Tusen takk. Det er jo ingen Pride uten videohilsener, og vi skal jo ta med noen videohilsener i dag også. Og nå har vi vært så heldige og fått videohilsen fra en virkelig entusiastisk kulturminister. Hei, hei! Hei til alle dere som feirer Pride i 2021. Jeg skulle så gjerne ha feiret sammen med dere, det vet jeg at dere alle vet, for jeg liker å være til stede fysisk. Men ok, jeg skal være like glad for at jeg får lov til å sende dere en videohilsen. Vi alle har de samme rettighetene etter grunnloven, og vi alle har de samme internasjonale menneskerettighetene. Men selv om Norge har kommet langt med LHBTIQ-inkluderende politikken for de skeive, så har vi dessverre fortsatt et stykke igjen før vi kan si at vi har full likestilling også for LHBTIQ-personer. Vi vet dessverre at mange opplever å bli utsatt for hatkriminalitet eller trakassering. Og vi i regjeringen, vi har en visjon om et likestilt og inkluderende samfunn som er åpent, trygt og mangfoldig. Vi ønsker mer åpenhet om kjønns- og seksualitetsmangfold, bedre levekår og livskvalitet for alle skeive, og et sterkt sivilsamfunn. Og i fjor så satte vi regjeringen i gang arbeidet med ny handlingsplan for å bidra til dette. Høst
Høsten 2020 ble brukt til innspillsmøter og ha, ikke minst, gjøre opp kunnskapsstatus. Vi har et ønske om å legge fram den nye planen til sommeren. Og jeg er opptatt av åpne prosesser og vet at bare gjennom samarbeidet med Skeive selv kan vi finne fram til løsninger på de utfordringene som gjenstår. Ja, sammen kan vi bidra til endring. Sammen kan vi bidra til at vi får til den beste politikken, og sammen kan vi bidra til å inkludere alle. Ja, lykke til med Pride-festivalen, og denne likestillingsministeren skulle gjerne gått i tog med dere, men jeg er med dere i tankene og i sinnet, og jeg er med dere neste gang det åpner opp for at vi kan gå i Pride-tog sammen fysisk. Lykke til, og gratulerer med dagen! Vi skal straks snakke med artisten Rune Tønnesen, og han har jo spilt inn et konsertopptak til oss, til ære for oss her på Winter Pride Lillehammer. Og da var vi jo veldig interessert til å vite hvordan han opplevde sin første Winter Pride i 2020. Så da har vi vært så heldige og fått med oss deg, Rune Tønnesen. Velkommen nok en gang til Winter Pride Lillehammer. Det andre året, men litt annerledes i år enn det var i fjor. Fordi i fjor var du så heldig at du fikk møte ditt publikum live. Og hvordan var det å komme til Winter Pride Lillehammer for aller første gang? Jo, takk for det. Det var spesielt, det kan jeg si. Vi hadde gjort noe sånt før, så jeg visste ikke helt hva jeg skulle forvente meg, men det var, ble en fantastisk fin opplevelse, det må jeg si. Du hadde jo veldig god mottagelse både i Pride Park i Søndre Park og på Brenneriet på kvelden, men var det spesielt parken som du følte at det var best stemning i? Ja, det var jo, det tok meg med surprise, mildt sagt. Vi trodde kanskje at det kom et par hundre stykker, men jeg tror det var det 1500 nå som stod der, og det var jo kling gærne gjeningen. så det var, nei, det var så moro, altså, å ha så kontroll over, altså de var jo så energiske med flaggene sine og sånne ting, og når vi gjorde blant annet Girlfriend, da, som de da sang etter, de hadde ikke hørt låta før, men de sang da, etter første refreng, så sang de med, så var det sånn, nei, det var en høydare, altså, det var spesielt. Nå har jo du opptrådd for veldig mange mennesker tidligere, Rune, men det var faktisk 2000 mennesker som var i, og så på deg, ja. For det kom nemlig 500 personer til etterparaden. Nå har jo du opptrådd for veldig mye mennesker før. Var dette noe av det mest entusiastiske publikum du noen har hatt, eller? Ja, det må jeg si. Jeg spilte på fullsatt John Dee. Det var jo ikke mer enn 400, da, sånn sett. Men det er også spesielt. Men dette her var, jeg må nok innrømme å si at dette her var det toppa det. I energi, i hvert fall, energi. Så det har så kontroll på dem også, for hver minste lille ting jeg gjorde, ikke sant, jeg kunne opp med armen, så var de oppe med flaggene sine og var helt bias. Hvor viktig er Pride for deg, Rune? Det er, jeg synes det er en veldig fin greie. Jeg har mange venner, jeg har også familie som er oppe å si skjeve og ikke sant? Og jeg synes det er viktig å få fram at vi er alle forskjellige, at man må få lov til å, man sier, elske det man vil. Og derfor er denne priden viktig å få med. Du ser også responsen på publikum. Så ja, så det er jeg setter stor pris på det, og blir spurt om å være med her. Og i dag så skal jo vi sende en konsert, for nå er det jo sånn at i og med at ikke du kan være her fysisk, så betyr det ikke det at ikke du kan være her digitalt? Nei, det er vi lever i 2021, så vi har juksa litt. Dere var og spilte inn en konsert på Blå i Oslo? Ja, det stemmer. Det var veldig moro. Også litt usikker på hvordan vi skal gjøre det, men det ble jo mye bedre enn det jeg trodde, altså det, med det
min gode venn Peter Slettestad og sånn, så ble det jo kjempebra, veldig, veldig bra. Så jeg godt fornøyd med den. Det bra, og vi skal snart se første del, fordi at dere har jo spilt inn tre deler, så vi skal snart se første del. Men for andre artister som ikke har vært på Winterpride enda, hva vil du si til deg? Bli med, altså søren heller. Vi alle forskjellige, og vi det jo en fest. Det er en markering og en fest for folket. Det jeg mener at i dag, så selv om det å være skjev i dag nok lettere enn for noen år siden, men fremdeles så står vi der og har mennesker som da ikke godtar det. Og det fryktelig trist, så jeg håper så mange som mulig har lyst til å bidra og feire det, markere det i hvert fall. Da vil jeg bare ønske deg Happy Winter Pride, Rune, og Love Melts Ice. Yes. Så hvilken vei vil du nå? Det så mange mil å gå. Alle tanker, allting venter på deg her nå. Sola renner og går ned. Dukker skyggen opp et sted. Jo mer jeg tenker på det, gjør det meg kald og lett. Min vei, jeg gir deg alt du vil, jeg hever meg. Du vil se, det finnes grønnere gress der et sted. Så hvorfor føler jeg det sånn? Alt jeg trenger en hånd. Du være der og vise meg veien fram. Se min vei, jeg gir deg alt du vil, jeg hever meg. Du vil se, det finnes grønnere gress der et sted. Everywhere.
together we all travel in the sun. Until the night is here, it's said and done. I'm flying far away, flying far away. I miss you now and every day. Flying far away from you, my thoughts and feelings shining blue, and flying right into your mind. You're shines everywhere. Sing my birds, the night is here. What am I doing going round? Believing love is in this town. I feel I'm slipping, help me out. Der sier vi tusen takk til Rune Tønnesen. Skikkelig fantastisk konsert, spilt inn live på Blå I Oslo nå på fredag. Og så det jo sånn da, vet du, at når ikke artisterne kan komme til Lillehammer, så må vi jo finne en annen måte å få de til Lillehammer på, og da blir det digitalt. Og det jo fantastisk å ønske nye seere til å se på hele Norges Winter Pride digitalt her på Winter Pride Lillehammers YouTube-kanal. Det festivalsjef Kjell Gunnar Nilsen som sitter her i studio, og håper du koser deg sammen med oss, det gjør i hvert fall jeg, sammen med dere der ute. Vi skal ha mye annet som skjer. Nå skal vi rett og slett over til noen gode venner av oss I Lillehammer ishockeyklubb, og her deres hilsen til årets Winter Pride 2021. Hei, Winter Pride fra Lillehammer ishockey. Low melts ice. Det var altså en liten videohilsen der fra våre venner I Lillehammer ishockeyklubb. Tusen takk for det. Vi skal ha litt mer musikk her på Winter Pride Lives digitale åpningsshow. Og det ingen ringere enn Magical Era, featuring Rune Tønnesen og Arnstein Garnes. Og her kommer deres Girlfriend. I read your core in every shot. You made me more like no one else. And now he's onto what we are. That your mind is traveling far. I hope he's real. And do you wanna run away?
with me, with me. Det var selvfølgelig Magical Era, det med Girlfriend. Jeg må jo få lov til å korrigere meg litt selv. Det selvfølgelig Magical Era, featuring Rune Tønnesen. Og Magical Era, det jo selvfølgelig Arnstein Garnes. Så, om vi får sagt det. Vi skal få en liten videohilsen til meg her på Winter Pride Lives digitale åpningsshow. Og det ingen ringere enn idolvinneren fra 2014. Vi setter over til Ingvar Olsen i Tromsø. Hei alle sammen, Ingvar her, Idol 2014. Jeg vil bare inn og ønske dere alle en riktig fin Winter Pride-feiring. Og husk at wise men say love melts ice. Der sier vi tusen takk til Idol-vinner Ingvar Olsen og hans videohilsen. Det var jo han som vant Idol i 2014, hvis du kan huske det. Og han fra Tromsø. Nå skal vi faktisk få noen gjester i studio, så jeg får vel bare begynne å gjøre meg klar til å få to gjester i studio fra Amnesty-studentgruppa her i Lillehammer. Elisabeth Korbu, hun nestleder. Og Deborah Kamitanshi, hun leder. Vi skal her i Winter Pride Live snakke om noe som skal skje på fredag. Det skal være en Kahoot-quiz sammen med vår samarbeidspartner Amnesty Studentlag Lillehammer. Og da tenkte jeg at du måtte jo bare invitere både leder Deborah Kamitanshi og Elisabeth Korbu, nestleder i studio. Velkommen til oss begge to. Takk for det. Og først av alt så kan vi jo snakke litt om Amnesty og sitt studentlag i Lillehammer. Hvordan startet dette? Det begynte i sent desember egentlig. Deborah hadde et engasjement om å begynne, og så synes jeg det hørtes veldig spennende ut. Så vi begynte også å rekruttere og spørre liksom, lufteengasjementet. Og så innen desember, tror jeg, så hadde vi liksom samlet en gruppe studenter, hvor vi har delt ut litt verv og sånn, og så er vi et lite styre på 11 styremedlemmer nå i februar. Det høres bra ut, og nå skal dere altså være med og ha en digital quiz sammen med oss på Winter Pride på en såkalt Kahoot. For hvis jeg ikke vet hva Kahoot er for noe, kan du fortelle oss litt mer hva Kahoot er for noe? Kahoot, det er jo en quiz, og det går jo ut på at folk logger seg på mobiltelefonene sine, og så svarer de gjennom telefonen da. Så det er veldig gøy sosial aktivitet, så vi håper at det kan samle folk da, og at de kan lære litt om menneskerettigheter, men også om Pride og litt sånn ulike fakta og morsomme ting som vi har planlagt. Spennende, og dette skal altså skje på førstkommende fredag klokka 21. Det sendes jo fra utestedet Felix, men folk kan altså sitte hjemme og svare på spørsmål og sånne ting. Ja, det er jo det som er veldig koronavennlig, at du bare logger deg på med telefonen din, og så funker det til den som styrer quizzen, ja. Og så blir det kåret tredjeplass, og andreplass og førsteplass, for den som har flest spørsmål. Oi, det blir spennende. Jeg har prøvd litt Kahoot, og jeg kan få si at jeg var ikke den som fikk førsteplass, men det kan jo hende at en kan lære litt av denne quizzen også, hvordan en skal gjøre det til neste gang. Dere, studentgruppen deres, den holder jo til på høyskolen Lillehammer. Hvordan har oppslutningen vært etter at dere fant på at dere, det var vel du, Deborah, som sa til Elisabeth at du ville starte med dette, og så bare begynte det bare å balle på seg igjen? Altså, det har vært enorm oppslutning. Akkurat nå så har vi en Facebook-gruppe hvor vi er snart 20 stykker. Og det høres kanskje lite ut, men for oss er det veldig mye, fordi vi startet jo med bare oss to, liksom, som ville starte Amnesty. Så jeg synes det er veldig gøy at
vi har så mange som interessert og som tar kontakt. Så vi håper at vi kan fortsette å bygge det ut og at flere hører om det. Mm. Så det veldig gøy. Og nå dere altså engasjert I Winter Pride. Hvor viktig det å ha Pride I OL og Winter Pride byen Lillehammer, Elisabeth? Det jo veldig viktig. Det en fin markering. Og jeg tror at I de tidene man I nå, både at det liksom så mye distansering, og man kan føle seg mye alene, da. At det veldig fint at man har en samling som får folk til å møtes, og at det fokus på noe annet. At det liksom fokus på lette ting, da. Samtidig som at det å feire Pride har jo også en mer alvorlig side ved seg, ved at man, at det viktig å markere det for de som ikke har kommet så langt. Og det jo også vårt ønske I Amnesty å legge vekt på det for å vise det som en feiring for de som ikke opplever da, den friheten å kunne feire Pride. Så både viktig for den tiden man I nå, men også som en feiring, at man viser hva man står for da. Og det jo derfor vi har vår slogan Love Melts Ice, kjærlighet smelter is. Og det litt sånn ironisk akkurat det med kjærlighet smelter is, for det sånn typisk hadde vært nå for Winter Pride Lillehammer siden vi startet I 2019, at snøen smelter faktisk fysisk, og det blir vår. Det var jo ordføreren vår som sa det I fjor, at hun trodde jo Love Melts Ice betydde det at nå smelter isen, og nå kommer våren. Rent bokstavlig. Ja, det bokstavlig. Og det med merke, det jo det at selv om det blir mye digitalt I år, så merker vi jo det at det har vært veldig pågang, fått masse... Dere var veldig raskt på ballen, vi har hatt pågang for artister, pågang for media og sånne ting. Vi merker jo det at selv om vi midt I en sånn pandemi, så det gøy å se det engasjementet fra folk som at de vet hva Winterplay Lillehammer for noe. Og jeg tror jeg også at den tid som vi I nå vekker et sånt engasjement og et sånt behov for å være en del av noe. Og det tror jeg også kan være en grunn til at vi har merket så stor oppslutning på Amnesty, at vi jevnlig får mennesker som, eller studenter da, som ønsker å bli med, at man savner det også møtes og liksom engasjere seg om noe da. Så det absolutt positivt. Dere jo en av de som har lagt paradevideo til oss. Den kommer på lørdag, den gleder vi oss til. Det det mange andre som har gjort da. Vi har jo fått både fra statsministeren og fra kulturminister Abid Raja også. Sånn at det veldig gøy å se den responsen. Skal vi snakke litt mer om det som skal skje på fredag? Jeg forstår at dere også skal sende dette live, så det vil gå litt sånn via forskjellige, både via oss, via vår Facebook-sida, men også via dere på Amnestys sida, både på Instagram og på Facebook, eller? Mm. Ja. Ja, det tanken. Prøve å få sendt alt direkte. Ja. Så på Instagram så heter vi Instagram Lily, og på Facebook så det, sa jeg Instagram Lily? Ja. Jeg mente naturligvis Amnesty Lily. Ja. Og på Facebook så heter vi Amnesty Lillehammer. Så vi kommer til å sende det på Instagram. Da vil jeg bare si tusen takk for at dere kom. Masse lykke til på fredag. Gleder meg. Takk for det. Takk. Bare hyggelig. Og Love Melts Ice og Happy Winter Pride. Det var hyggelig å ha besøk I studio fra Amnesty studentgruppa. Og jeg gleder meg veldig til denne kahooten vi skal ha nå. På fredag. Elisabeth Korbu og Deborah Camille Tanchi var altså I studio. Vi begynner nærmere slutten, men vi skal få plass til et par videohilsener til, og I og med at vi har en offisiell Winter Pride-låt her på Winter Pride Lillehammer 2021, Lighted Up, lagt av Ulva og Linda Persson fra Sverige, som sammen med... Mange dyktige musikere, og selvfølgelig artisten selv, Rune Nathaniel Kjerngård, som du får oppleve live her I morgen I Lillehammer sentrum, så det jo hyggelig å ha et gjennomrom med deres video
hilsen. Så Ulva og Linda, dere klar? Hej på er! Vi är Ulva och Linda och vi är jätteglada över att vi har fått vara med och göra den officiella låten för Vinterpride Lillehammer. Och låten heter Light It Up och vi har skrivit musik och text och producerat musikvideon som kommer ut den 22 januari. Hoppas ni lyssnar då! Ja! Yeah. Tack så mycket till hela teamet som har varit med på den här låten. Det var alltså Ulva och Linda Persson ifrån Twin Flames som är de två som har lagt vår officiella Winterpride-låt Light It Up som vi är så stolta av att ha här på Winterpride Lillehammer 2021. Vi ska stifta en närmare bekantskap via en videohilsen med Per Morten Klausen ifrån Kirkens Bymission. Och han får du å uppleva i den digitala regnbågsmässan som går av stapeln imorgon ifrån Lillehammer. Hej. Jag heter Per Morten Klausen och jobbar i Kirkens Bymission. Vi är ganska nystartade här i Lillehammer. Men vi har från begynnelsen av støttet upp om Winterpride. Årets festival blir ju annorledes. Som så mye annet som annerledes for tida. Og det synes vi dumt, fordi hele tanken og ideen bak å arrangere en sånn festival nettopp for å komme sammen, være sammen om å feire kjærligheten og fellesskapet. Sånn blir ikke i år. Programmet blir lagt på nett og digitale flater, Derfor så håper vi at du finner noen å være sammen med og følge programmet hjemmefra, eller der du er. Så får vi heller håpe på at neste vinter så blir det mulig å komme sammen her på Lillehammer og samles om flere dager med fest og moro og kulturprogrammer hvor vi kan klemme hverandre og gå i tog og rett og slett være sammen. Happy Pride! Der sier vi tusen takk til Per Morten Klausen i Kirkens Bymisjon og hans videohilsen til oss her i Winterpride Lillehammer. Det var alt vi hadde i Winterpride Lives åpningsshow. Håper at du har kost deg sammen med oss og at du får med deg den digitale regnbuemessa i morgen. Husk at du kan lage din egen digitale paradevideo og sende den til oss på digitalparade@winterpride.no. Du kan for eksempel være i stua, du kan være på gata, du kan være i parken. En eller annen plass som du føler deg vel, lag en liten digital paradevideo til oss da vel. Og så håper jeg at du koser deg videre. Love melts ice. Happy Winterpride. Mitt navn Kjell Gunnar Nilsen. Jeg sier tusen takk for oppmerksomheten.